tror du er inni den der? Kan være tunfisk. Eller så kan det være småjenter på jakt etter et bedre liv. Det er noen som finansierer menneskesmugling, og du gjør det herfra. Fra Bergen. Kessa! Falle ville ikke drept jenta, så noen ville at hun skulle bli funnet på det stedet. Jeg har hatt saken hennes det siste året. Du vet du kan stole på meg, Amina. Hva er det du vil at jeg skal gjøre? Du vet at hvis du trenger hjelp, så er det bare å spørre. Hva faen er det du driver med? You do not know how to help these girls. Karin, ta det med ro. Det kommer ikke. Ikke be meg om å ta det med ro. Det er 20.000 kroner jeg ned. Min far var sjef for 25 år siden. Min bestefar før det. Våre folk sitter i viktige posisjoner, men de har også et enormt ansvar. De har krav på noen goder. Det er noe galt med denne rapporten. Det stemmer ikke. Kamre, hva er det som har skjedd? Så jeg svikter henne, jeg også. Kjenner du igjen denne jenta?